Hei! Buggy! Hey. Si hei til YouTube-en min! Hei! Så, hva skal vi finne på i dag? Det var det, da. Ja, det var det. Vi kan gå med å bli frustrert over at vi ikke kommer oss inn på selve YouTube-kontoen min på PC-en. På grunn av den stygge skolen har stengt den. Ja, det er skikkelig idiotisk. Hvorfor har jeg stengt YouTube? Det er jo stengt noe som faktisk ikke brukte sånn i. Ikke stengt Facebook. Nei, ikke stengt Facebook. Da. Det bruker vi. Nå lar jeg komme inn på YouTube. Hæ? Faen! Hva faen? Nå. Hvor lang tid tok det på deg? Ikke så lang tid, men jeg tok det så kom den. Hva faen? Ja, men du må ta det. YouTube liker meg ikke. Se! Jo, de har ikke stengt YouTube overalt, det er kongen. Han er dum. Jo, jeg kom inn på YouTube. Jo, jeg kom inn på YouTube. Jo, vil du være med på YouTube-en min? Kom hit. Vil du være med? Du må ta med. Det er Joe! Han er kul. Jeg er hestehale. Og jeg er skjegg. Dette er Lulu. Jeg kaller deg Padde. Dobbeltakke. Padde. Du er veldig oppmerksom. Nei, det er ikke offisielle navnet. Jeg skal få det, men det er ikke offisielle. Vil du være med på YouTube? Det er Vilde. Er det ikke søt? Kommenter! Dislike! Kommenter i kommentarboksen, tror jeg det er. Jeg er sånn rød i ansiktet. At om hun er søt? Nei. Og Joe og Vilde er da sammen. Nei. Og pannelugget min, den hater meg. Så der! Ja! Ja, og Joe spiller gitar. Joe! Nå må du åpne det. Kan du sjekke showen rundt meg? Vil du være med på YouTube? Nei. Fint. Vil jeg prøve YouTube? Det vil jeg se om jeg åpner det, ja. Det er så søte pussekatter. Og her gamer man Tetris. Nå! Fuck faen. Det er veldig gøy, skjønner du, så gamer Tetris. Det er da gutten min. Ja. Eller andre ord, Buggy. Kan jeg si ditt egentlig navn? Liksom ikke det er T-navnet, men det andre. Kan jeg? Han heter egentlig Kristoffer Paulsen, men vi kaller han Buggy. Hvorfor kaller vi deg Buggy egentlig? For det er med bøg. Ja, det sa alt. Ja, for så vidt egentlig. Det trenger ikke være noe negativt. Nei. Det er ikke noe negativt. Du er gutten min. Men det er så koselig, jeg ikke. Jo, ikke veldig hår. Hvilket hår? Eller kan jeg få lov til å prøve deg i siktet? Oh yeah. Kommenter om Joa er sexy. Eller så snill, ja. Kommenter meg, jeg er dårlig selvtillit. Hei, det er mine. Du har de to. Vil jeg skal klopp opp på denne på YouTube? Nei. Du, når ræva mi har vært på YouTube, når ræva mi er på YouTube, da synes jeg han kan klopp opp puppa dine på YouTube, altså. Åh, jo da. Hun har veldig fine pupper. Og så gjemmer han seg ned i puppa mine. Nei. Ut av puppa. Vilde! Fortsett å få gjerlov. Nei. Ødela hårsveisen min! Skal jeg ødelegge de nå? Ja, det funket ikke. Må dere se nå? Prøv hele gården mitt. Nei, men du må filme at du gjør det. Ja. Ok. Nå må jeg fikse et bit litt. Nå er det sånn. Ok, det funker ikke! Vil deg så god inn! Se, så søtt øye! Jeg zoomer ned på øyet ditt.
Du er så søt. Ikke sant, dama di er søt. Det er dumt å spørre deg om dama di er søt. Hadde jeg vært søt, så hadde jeg ikke burde det. Fuck deg. Det kom nettopp på YouTube. Det går en kjærlighetsballade. Var ikke jeg pen med håret sånn i pannen i fjeset? Nei. Det er bra du kan være ærlig med meg. Jeg er den vennen Lula som alltid er ærlig, uansett hva. Ja, litt for ærlig noen ganger. Ja, noen ganger litt for ærlig. Og bøger gjerne! Gutten jeg kan egentlig dele alt med. Creepy nok. Vel, Og meg er hun, den hun deler ting med, som hun angrer på etterpå. Ja. Jeg er gluk, ok? Ikke døm meg! Vel, jeg skal spørre deg om noe. Har du lyst til å lage, eller liksom spille inn noe for meg? Altså liksom, være gutta liksom. Lage et eller annet til meg. Sånn intro? Hva lager jeg gitarer for deg? Ja, fordi altså, jeg trenger liksom bare musikken. Ok. Men jeg... Det er det jeg lager selv. Det er liksom musikken. Jeg tror jeg skal si ha det herifra, jeg. Er det noen som vil være med oss? Vil noen være med oss si ha det? Ha det! Kødd. Jeg fikk ikke stoppet meg. Jeg fikk fail. Ha det.